Da det klart for en ny V65-runde til Bergen Travpark. Anders, du skal hjelpe oss på vei til V65-spillet, og i den første avdelingen der har du utgang på en hest som har gått 92 løp og bare vunnet to, men har 100% i monté. Ja, vi skal se på et av de løpene, eller den monté-løpen hun har vært ute i da. Eske Øreble var veldig god i det løpet der, vant helt suverent. Og vi ser Lambik med Bakkus Øka helt sjansløs på å hente tillegg på Eske Øreblesa. Nå er jeg ikke sikker på at formen er like god, men er hun som hun var etter monté-løpet her, så lar hun seg ikke slå i V65-1. Lukas er i veldig fin form, men han har ikke vært noe god i monté tidligere. Sju Spanglåta, veldig rask, god med sal, men hun skal hente tillegg hun også. Står veldig hardt inn i løpet. Bakkus Øka kan få langt fram med 40 meter tillegg. Vertigo Bjørn, det er ingen spesielt god monté, så den har jeg ikke noe tro på. Men fire Eske Øreblesa, som sagt, den har jeg veldig god tro på. Jeg håper at hesten er like god som på Forus. Så går vi til andre avdeling. Det er et ungdomsløp med 9 hester. Du nøyer deg med 3 av dem, og alle kuskene har kjent etternavn. Store Tveit, Steine og Vassberg. Ja, det er dyktige folk. Nummer 5, Max Hunt Alex, er i veldig fin form. Thomas Vassberg får et herlig navn. Nummer 2, Soul Superb, var god sist. Likte vel ikke innsatsen gangen før sånn kjempebra, men Ove Ole Stortvedt, han var veldig godt fornøyd, og vi så grunnen til det sist, for hesten var helt enorm, satt tidlig tet og bare stikker unna gode konkurrenter. Så hvis nummer 2, Soul Superb, ender opp i tet igjen, så er det en god mulighet for at Elisabeth Stortvedt kan lede hele veien. Men ta med meg nummer 5, Max Hunt Alex, og ta med meg nummer 4, Happy Dragon. Bjørn Steine er jo en veldig lovende og ung kusk som helt sikkert kommer til å gi hesten sin et bra løp her. Så vi tar 2, 4 og 5, men det er helt riktig favoritt i nummer 2, Soul Superb. Og så ønsker vi bestandig en banker når vi spiller V65, og forslaget ditt er nummer 8, MLs Odin, i den fjerde avdeling. Veldig god sist. Han var veldig god sist. I debuten så galopperte hesten seg bort, men sist så satt hesten i front, kjørte unna i et bra tempo hele veien og var totalt overlegen ved denne anledning. Vi ser HG Nordve, den blir nummer 3 etter løpet her, og gjør sine saker bra, men det er jo 40 meter fram til MLS Odin som har vant med krefter igjen, og jeg tror at hesten vinner etter løpet ganske greit hvis hesten går feilfritt. Ja, og for dem som vil ha 2 bankere, så har du et alternativ i den siste avdelingen. Nummer 1, Tom Odin, han gikk et kjempebra løp sist i kvalet til Bjørgvin-pokalen. Galopperte da rett etter start, taper stort terreng, gjør et veldig sterkt løp etterpå. Vi ser Bjørkevarg leder ut mot oppløpet. Tom Odin, som tapt 30 på galoppen, nærmer seg hele veien og gjør det beste kvalløpet. Så hvis den går feilfritt, han er ganske god på voltestart, har et perfekt startspor, skulle den holdigheten, så tror jeg løpet er kjørt. Men helt stø på beina er den ikke. Bjørkevarg skal selvfølgelig regnes for de som garderer. Det er vanskelig å se noe annet enn de to fra strek. I det andre kvalet så var nummer 9, Høvågask, veldig god. Vant del kvalet lett. En som var stor favoritt i det løpet, 11 Bokliseren, den skuffet kapitalt. Så jeg har veldig god tro på at igjen Tom Odin har en meget god mulighet til å ta hjem Bjørgvin-pokalen. Takk, Anders. Da har vi fått Anders sine ideer til V65-omgangen til Bjerke. Skal du være med og spille, så må du huske å gjøre det før klokka 18.55. Masse lykke til.